Vi kan faktisk begynne med den her. Det kom opp en spørsmål nå, akkurat i pausen for 30 sekunder siden, om hvordan får man linjeskift som man har i ei fil, til å bli linjeskift når man skal skrive det ut. Og da finnes det en funksjon i POP, den heter New Line to Break, som gjør det for deg. Og det er jo selvfølgelig bare en funksjon som skal være hendig for deg. Du kunne gjort det samme med String Replace. Men grunnen til at jeg gidder å nevne det, er det her. Den sa 'insert before all new lines'. Og legg merke til kombinasjonen bortover her. Det er RN og NR og N og R. Så N-en, det er Unix-linjeskift. RN, det er vel Mac. Og RN, det er Windows. Og motsatt vei, det er sikkert gudene veit. Skrivefeil i et eller annet operativsystem. Hvorfor er det her interessant? Og det er selvfølgelig to grunner. Det ene er at du faktisk kan ha fått fila di fra en person som sitter på et annet operativsystem enn deg sjøl. Så du vet ikke på forhånd hva det er. Da kan du selvfølgelig lage en funksjon som sjekker det, og det fins det masse funksjoner av. Men bruker du den her, så tar den hele sulamitten. Den andre grunnen til at jeg gidder å prate om det her, er at alle formdata, altså når en bruker fyllete tekstfelt og har et linjeskift der, så er linjeskiftet et Windows-linjeskift. Det er litt artig, og det er veldig praktisk. Så det betyr, sitter brukeren på en Mac, på en Linux-maskin, på en Windows-maskin, alle nettlesere uavhengig av operativsystem sender formdata fra et tekstarea med Windows-linjeskift. Det betyr at når du får formdata, så trenger du ikke tenke på 'Å, faen, satt han der på en Linux-maskin?' Nei, det trenger du ikke bry deg om. Alle sammen har samme linjeskift. Så grunnen til at den funksjonen er new line to break sjekker de andre her, er fordi at det kanskje kommer som filer fra et annet filsystem. Men kommer det fra form input, så er det med Windows linjeskift. Det har mange ganger irritert meg, for jeg er en lund Linux-mann. Så får jeg da formdata, og så lagrer jeg det til fil. Så har jeg min fine fil med Linux-linjeskift, og så kommer den driten fra formdata som har feil linjeskift. Men det får man bare leve med. Eller så kan man selvfølgelig bruke energi på å bytte det ut. Det er det ikke verdt. Men det er i hvert fall grunnen. For å gjøre det enkelt for oss som jobber på web, så har alle nettleserne blitt enige om at linjeskiftet i form input er Windows-linjeskift. Ferdig. Så nå skal vi kjøre noen demoer, og så skal vi vise noen problemer. Det første jeg skal prate om, er det som kalles double extensions. Tur. Vi har noen bilder. Vi trenger ikke gå dit. Vi kan gå direkte til mappa hvor vi har filene. Og inni her så har vi kapittel 8. Der har vi noen bilder. Vi kan godt ta den der som eksempel. Sånn, dit var det jeg ville. Der har vi bildet mitt. Åh, vakkert. Det har en filendelse som er punktum jpeg, og det har én filendelse. Hvis jeg går inn og gjør sånn nå, så er det fortsatt en jpeg, men det har to filendelser. Punktum POP og punktum JPEG. Hvis Apache er feil konfigurert, så vil den fila der også bli kjørt som en POP-fil. Så hvis dere har en server, så bør dere alltid gjøre den lille testen som jeg skal gjøre nå.
Og inni den skal vi bare skrive i full fart. Det her orker vi ikke bruke Eclipse for å skrive. Så vi har altså en... Dere ser jo at operativsystemet er jo lettlurt, så den tror jo på at det her er en JPEG, bare for at den slutter på JPEG. Hipp hurra, Windows. Men kan vi da kjøre den her som en POP-fil? Og det bør dere alltid sjekke. Så det skal vi gå tilbake og se. Jeg regner med at svaret er nei, fordi at EasyPOP er en moderne distribusjon av Apache, hvor ting er riktig satt opp. Men jeg klikker på den, og så ser vi hva som får. Og da kommer det her opp, cannot be displayed, og så vil jeg gjerne sette kildekoden på den her. Det var veldig irriterende at den ikke lot meg få lov til å gjøre sånn da. Nei. Fryktelig irriterende. Gjør Chrome det samme. Ok, får vi lagre den da. Det var irriterende. Poenget er at nå ser ikke jeg hva den produserer. Om den produserer bare hardkoda POP, eller om den om den har kjørt det. Jeg prøver å lagre det da. Se hva den hva som er der. Av og til. Refresh, der er den. F5 kanskje. Og der oppe. Ja, da fikk jeg det jeg ville. Ok, da kan vi gå tilbake igjen, så ser vi hva som skjer. Jeg prøver å vise den i nettleseren. Nettleseren sier selvfølgelig fra at det her er ingen billedfil. Og det er jo fint og greit, det hadde jeg ikke forventet heller. Men spørsmålet var, ble POP-koden min kjørt? Derfor så lagret jeg det som vistes i vinduet her, på skrivebordet mitt, og så åpnet jeg det, og da ser dere at jeg fikk bare det der. Så POP-koden min ble ikke kjørt. På en server som er satt opp feil, sånn som doble filendelser er lov, så vil dere fått HTML-kode her, alt det som kommer ut når dere faktisk kjører POP-info. Og det her er mye vanligere enn dere tror. Så når dere skal sikre dere mot opplastinger, og dere sjekker filendelser, så må dere ikke bare sjekke den siste, men dere må sjekke flere. Så hvis dere av og til synes at for eksempel Drupal gjør vanvittige ting, fordi at den driver og endrer på filendelse nummer 2, så er det nettopp av den grunnen her, at doble filendelser, det er noe som Apache støtter ut av boksen, hvis ikke du har deaktivert det. Så bare gjør denne testen på deres favorittserver og se hva dere får ut. Det var den ene tingen. Den andre tingen jeg skulle vise, det er at filtypen aldri kan stoles på. Så hvis vi går til Eclipse, og så kan vi se på skjema. Jeg skal ikke ta hele det eksempelet her, men det her er et klassisk skjema for filopplasting. Dere ser at metoden er post, og encoding er satt til multipart form. Og du har et eller annet sted, her er det på linje 4, en input type av type file, og den har et navn. Det navnet er altså det som dukker opp i files area. Og så står det size, og det er bare hvor langt det inputfeltet kan være. Og så er det text area under her. Og sånn ser det ut akkurat her nå. Nå har du den input file, den gir deg en browser-knappen, og så var det text area for å skrive en beskrivelse under. Det som jeg skal bare vise dere nå, det er at det er veldig lett å endre filtypen som sendes opp. For filtypen som lagres i requesten, den er det nettleseren din som setter inn.
Men alt det som nettleseren setter inn, det kan en angriper endre på. Altså det er user input. Så la oss bare i full fart velge et bilde av skia mine. Da har vi valgt det. Kommentar, skia mine. Og så skal vi slå på tampering. Hva er det den her tamper data gjør? Ja, den stopper requesten din. Og så lar den endre den før den sender den videre. Du kunne selvfølgelig satt deg ned og skrevet et Perl eller PHP eller Python-skript som sendte den requesten her. Det er faktisk veldig lett, men det er mye, mye enklere å bare la nettleseren bygge hele requesten, og så endrer du en liten ting. Så det vi laster opp nå, hva er det? Tamper with. Jeg vil se om den klarer det her. Ja, ja, ja. Nå kommer jeg. Gi meg litt mer plass. Der ja. Så her borte så er selve requesten. Og her er postdata. Content disposition, form data, file name. Det kan vi endre på. Så den, hvis du har validering på i nettleseren med JavaScript, hvor du sier at du bare skal ha tillate billedfiler, så er det kjempelett å endre det her, så du kan laste den filen opp til å hete POP i stedet for. Så det betyr at du alltid må ha validering på serveren i tillegg. Men det som altså er interessant, det er den her content type image jpeg. Det er noe som kommer fra nettleseren din, og det kan du altså ikke stole på i det hele tatt. For moro skyld nå så skal jeg bare endre den, ta bort en. Er det greit for dere? Image jpeg i stedet for image jpeg. Ok. Skal vi ta bort den? Ser dere der? Der står det, mangler den en som jeg tok bort. Og det resultatet her, det er fra det files area som POP har mottatt. Det her betyr at hvis du tror at du er lur og driver og sjekker filtypen basert på data som kommer fra files area, så er det kjempelett å bli lurt av en angriper. Så hvis du hadde lastet opp et POP-skript da, så kunne du kamuflert det som et bilde, bare ved å endre filtypen til å si at det var en image jpeg, og så hadde valideringen din gått rett igjennom. Så konklusjonen er, all validering må skje på serveren, og hvis du skal gjøre filtypevalidering, så må du bruke finfoopen for å faktisk sjekke på serveren hvordan type det er. Men for å være sikker så bør du egentlig sjekke filendelsene, og ikke bare den siste, men de to siste, i tilfelle serveren din støtter double extensions. Så det betyr at det er litt rande mikmak med å laste opp filer. Så det enkleste er å bare ta en hvitliste av filer som du faktisk tillater. Du tillater for eksempel jpeg, gif og png. Og hvis filene har noen andre endelser enn det, enkle eller doble, så kan du velge å avvise dem, eller endre filendelsen til noe som ikke blir kjørt. For eksempel endre POP til POP underscore. Da vil ikke serveren kjøre det. Ja. Ja, jeg forventer ikke at dere skal være så kjempe gode på det her på en opplegg. Men hvis dere tenker på eksamen, så forventer jeg at dere skal ha et sikkerhetsfokus. Det er ikke bare jeg som prater om sikkerhet, men også boka. Så det kan være aktuelt å spørre, hvordan kan du sikre det her skriptet, eller hva er problemet med det her skriptet og sånne ting, hvor dere kan diskutere det. Men at dere skal klare å huske alle tingene og skrive koden for absolutt alt, for eksempel å huske hvordan dere bruker file info open, det er en helt annen sak, men dere skal være klar over hvilke data dere kan stole på og hvilke dere ikke kan stole på. Så alt som kommer fra brukeren kan dere ikke stole på.
Ja, når vi først har begynt med det her opplastingseksempelet, så kan vi jo se det ferdig, kanskje, bare. Det er vel ikke noe vits å gjøre det ulogisk. Så den her hadde altså det eneste nye var på linje 2, hvor encoding type var multipart form data. Det så dere jo forresten når jeg brukte tamper data extension i Firefox, at det sto multipart. Og den nye elementtypen vår, det er den file som har et navn. Og magien kommer altså der. Hva synes dere? Altså navn, jeg skjønner ikke hva lærebokforfatteren har tenkt på når han har kalt det filbane. Fordi at det er ikke filbane, det er en fil det er snakk om, så det han burde kalt det i så fall bare fil da, eller min fil eller noe sånt, det er ikke bare stien. Men la oss se på det her skriptet som tar imot. Og ja, bortsett fra at det produserer ugyldig HTML, siden det mangler start og sånne ting, så er det vi ser er at den jobber med files area. Og allerede her på linje 2 så ser dere at filbane blir brukt. Så altså navnet på input-elementet er det som blir nøkkelen i files area. Og inni det files area, så på filbanen, så er det en del ting. Det ene er navn. Det er faktisk det navnet som den hadde på filsystemet når du valgte den. Altså i mitt tilfelle så var det DCS, bla bla bla, JPEG. Altså den filnavnet som du brukte på ditt eget filsystem. Så er det et temp-navn, som er navnet som det fikk på det midlertidige området på serveren. Og så vil det ofte være informasjon om størrelsen der. Og som sagt, typeinformasjon. Men dere vet nå at den type informasjon kan dere ikke stole på. Men hvordan skal vi da sjekke at den her er sannsynlig at det er et fornuftig opplasting? Jo, man kan for eksempel sjekke name. Det er i hvert fall en start. Og så kan man sjekke is uploaded senere hvis man vil. For å slippe å operere med den her lange biten der, så lagrer han det bare i en variabel temp-file som han bruker bare en gang, og det er i move-uploaded. Så her er move-uploaded til et filnavn, vi kommer tilbake til det. Og hvis han ikke får til det, så avslutter han. Den konstruksjonen der har dere kanskje ikke sett før, men det der er altså bare for å gjøre det helt soleklart. Så er det ekvivalent til å si if move uploaded, og så die. If move uploaded. Men not da, foran. Så linje 10 og, nei, 11 og 12 der, som sier at enten så er det vellykka move uploaded, eller så skal vi dø. Det er det samme som å ha en explicit if-syntax som sier at hvis vi ikke klarte move uploaded, så skal vi dø. Så den der or die-konstruksjonen er en ganske vanlig sak for å spare en linje. Som betyr altså at enten så er den her vellykka, og hvis den ikke var vellykka, så gjør vi det andre. Som i det tilfellet her var å dø. Ok? Smil hvis dere likte det. Ok. Nei, men det er i hvert fall veldig vanlig. Ok. Filnavn. Hva synes du om linje 9 der? Ok, den flyttes til mappa bilder. Og så tar vi filnavnet som kommer fra operativsystemet. Altså det filnavnet som brukeren hadde da den lastet det opp. Ja, hva synes du om det? Nei, det kan du ikke gjøre. Nei, for det filnavnet er veldig ofte ikke, har ikke noen informasjon om hvordan type det er. Det er bare tilfeldig generert med en helt annen filendelse til og med. Nei, hva er det som er problemet med det navnet her da? Jo, det...
For det første så sjekker vi ikke det i det hele tatt, så det kan inneholde nesten hva som helst. For det er jo brukerkontrollert. Akkurat sånn som jeg kunne endre typen, så kan jeg endre navnet. Men for det andre så har jo folk vanvittige navn på filene sine. Mitt, mellomrom, favorittbilde, mellomrom, fra, mellomrom, sommeren, mellomrom, 2014, parentes, alle som var med på bildet. Fungerer et sånt filnavn veldig bra på nettet, for å spørre et retorisk spørsmål? Nei. Så det dere skal gjøre, dere skal skaffe dere en, lage dere en funksjon som heter SafeString, eller MakeUri, eller et eller annet, som bytter ut mellomrom med bindestrek, som fjerner æ, ø og å og andre ikke-aske-bokstaver, som tar bort alle spesialtegn, bare fjerner de, bort med parenteser, bort med utropstegn, bort med alt mulig rart, så du ender opp med A til Z, tall og bindestrek. Da har du et filnavn som ikke skaper noe som helst problemer, og som er lett å jobbe med. Og så kan du i tillegg veldig gjerne sette en maksgrense på filnavnet. Det er ingen grunn til at det skal være 200 tegn langt. Hvis det er lengre enn 50, så kutter du det av. Og hvis det blir da et navn som ikke er unikt, så henger du på underscore 1 eller underscore 2 og så videre. Og dette er ganske viktig for å gjøre det litt håndterbart. Alternativet er jo å generere filnavn automatisk basert på dato, for eksempel. Uansett, du kan ikke, altså en vanlig person har sånne vanvittige filnavn, at du kan ikke bruke de i websammenheng. Så linje 9 her, den er tvilsom. Den går tilfeldigvis ganske bra i de eksemplene her, fordi at vi laster opp bilder fra et digitalkamera som nettopp har sånne syke navn. DSC, eller P01234. Ja. Jeg lurer på den filnavnet, hva er det der? Ja, du kan gjøre, der er du helt fri. Det som du ikke er fri, det er temp-file. Det er eller PHP som har bestemt. Men hvor du flytter den, det er opp til deg. Så i det eksempelet her, så hadde det bare bestemt seg for at det skulle undermappe bilder. Men du kan dytte det akkurat hvor du vil. Du står helt fritt, bare PHP har skriverettighet til deg da. Ja. Det er forresten en ting til. Hvis dere er, ja det kan du også gjøre. Hvis du er veldig paranoid, så lagrer du bildene dine i en mappe som ikke er tilgjengelig fra nettet. Hva betyr det i praksis? Jo, dere vet at når dere satt opp Apache, så hadde dere en dokumentrot. Alt det som var dyttet inni der, det er tilgjengelig på serveren. Akkurat sånn som i web og media, alt det dytter inn i HTML-mappa, er tilgjengelig på serveren. Men du kan velge å lagre filene dine utenfor dokumentrota, eller utenfor HTML-mappa, da, hvis du snakker i B101. Og så kan du la PHP lese filene, og sende dem til serveren. Fordelen med det er for det første at filene ikke er direkte tilgjengelige på nett. Så hvis noen laster opp en PHP-fil da, fordi at du har gjort en feil i koden din, så kan ikke den samme personen åpne den fila senere, fordi at den ligger ikke på nett. Den ligger i en mappe som er utenfor nettstedet ditt. Det andre som er veldig fint hvis du lar PHP kontrollere tilgang, er at du kan passordbeskytte filene dine, og si at alle de filene som ligger i mappa hans, har bare tilgang for brukeren hans. Og de som ligger i Per har bare tilgang for Per, og så videre. Da kan du altså styre det fra PHP uten å bruke HTAccess-filer og sette opp sånne ting. Så det her vil dere, hvis dere googler litt, så vil dere lese mye om en diskusjon versus om man bør lagre filene i filsystemet som er tilgjengelig på nett eller utenfor. I det eksempelet her så lagres det helt klart i filsystemet som er tilgjengelig på nett. Ikke sant? Bildene som vi lastet opp, de ligger her, og de er helt fritt tilgjengelige på nett. Det er selvfølgelig den enkleste løsningen. Det er minst jobb, for da trenger du ikke skrive et PHP-skript for å lese filene ut.
Ja, uansett, den här bara flyttar ner i mappa. Den hämtar ut störelsen som ligger i variabeln size. Och så checkar den filtypen. Som var på den linjen där som jag har ödelagt sån. Och det är den som är brukerkontrollerad, vilken typ det är. Och hvis dere ser noe artig da, så sjekker den finns jpeg i filnavnet, og i så fall så viser den bildet, ikke i filnavnet, men i filtypen. Og siden jeg endret filtypen i sted til å ikke inneholde e, så la dere kanskje merke til at den viste bare tekst og ikke selve bildet. Så det viser jo at denne koden holder jo ikke vann i det hele tatt. Filnavn, det er filnavnet, og filtypen bare dytter ut. Og så det siste han gjør her, det er den beskrivelsen som vi hadde. Det var jo bare det tekstfeltet som het beskrivelse. Og det viser han, og så i tillegg så lagrer han det. Og det han gjør er at han lagrer det i en annen fil som har samme navn som bildet, bare at du bytter ut billedfilendelsen med tekst. Så det som skjer her på linje 29, det er at han får navnet på tekstfilen, som er jpeggen der, bytta ut med tekst, og så det gir deg da et nytt filnavn, og så åpner han den filen hvor han skal skrive til, og bare skriver ut beskrivelsen vår. Så her er det jo mange ting å ta tak i, og vi skal forbedre det skriptet her litt faktisk, vi skal bruke litt tid på det. Men er dere med på hovedtingen? Han sjekker at det faktisk er en fil som er lastet opp med et navn. På linje 11 så flytter han den. Og så skriver resten av det her, er bare å skrive ut litt informasjon om fila. Og til slutt fra linje 25 og nedover, så tar han bare å behandle beskrivelsen. Hvis vi går tilbake hit, så ser dere at alle filene har billedfila og så en tekstfil. Billedfila og en tekstfil. Og så kan du selvfølgelig gå inn og se på den, at det var skia mine det, ja. Ok, greit. Da har jeg lyst til å se på den her vis-bildet. Og så skal vi prøve å gjøre det litt bedre. Ja. Så den her gjør er at den viser alle billedfiler i mappa bilder. Den bruker OpenDir til å hente mappenavnet. Og så leser han gjennom det. Og denne er en veldig vanlig konstruksjon. Denne på linje 7 er den aller vanligste feilen som man glemmer. At den filnavnet man får til, det er navnet i mappa, uten mappenavnet. Så du må alltid ha med stien til mappa, og så henge på det som Riddir ga deg. Hvis ikke du gjør det, så får du bare navnet i selve mappa. Så hva gjør den her? Jo, den tar og henter ut filnavnet, og så sjekker den om det filnavnet inneholder punktum jpeg. Og siden du har linje 8 der, så slipper du å åpne punktum, eller punktum, punktum, eller hva som helst annet som er der. Dette er jo en veldig, hva skal man si? Ja. Det finnes bedre måter å gjøre det på. Dette må vi klare å gjøre bedre, så vi skal se hva vi får til. I alle fall, han finner det filnavnet. Han sjekker ikke engang om filendelsen er på slutten, han bare sjekker om den finnes. Det burde vi gjort noe med. Så finner han ut tekstfila. Så hvis den tekstfila finnes, så henter han teksten, og så lager han en lenke til filnavnet. Filnavn, og så putter han alt. Altså beskrivelsen havner i alt-taggen til bildet. Så hvis vi kjører den her, så ser det sånn ut, så der har vi skia mine. Og vi ser at siden du har puttet i alt-taggen, så vises det ikke når jeg holder pekeren over. Og det er jo litt irriterende. Det er bare Internet Explorer som bruker alt-taggen sånn. Hvis det skal vises når vi holder pekeren over, så må vi ha med title-taggen nå. Skia mine. Og en eller annen tre forfattere på tur i marka. Ok.
Det som er med det her, ja, hva kan vi gjøre bedre? Ja, for det første så må vi tenke litt sikkerhet. Så hvis vi skal filtrere på, hvis vi skal godta at de skriver HTML inn, men hvis vi ikke vil ha det på vei ut, og siden av det her bare skal brukes i alt-taggene, så må vi gjøre noe. For det første så kan vi jo bare strippe tags. Ikke der da, men i teksten som vi får. Det gjør at vi unngår at det er noe HTML der som kan ødelegge. Det andre potensielle problemet vi har da, det er hvis den teksten inneholder en enkel fnutt. For da vil det bryte den der nede. Da kan du velge hva du gjør. Om du bruker special chars med å encode quotes, og det er kanskje det vanligste. Men akkurat nå så kan vi gjøre det manuelt. Det klarer vi jo. Vi skal bytte ut de fnuttene der, fordi at de er jo de vi har her nede. Vi kan ikke ha sånne i teksten. Da bytter vi det ut med HTML-entityen for den. Det der er det en del, altså HTML Special Chars, den gjør det der og en del andre ting. Men hvis vi har lyst til å bare gjøre én kontrollert ting, så kan vi jo gjøre det selv også. Ulempen med den her da, det er jo at hvis jeg nå her nede plutselig bytter til hermetegn i stedet for en fnutt, så må jeg legge til enda en til her oppe som skifter ut hermetegna med en. Så vi må passe på hva vi gjør da. Så det enkleste er å bruke HTML Special Chars og la den ta seg av jobben. Ja. Jeg har i hvert fall tatt bort det verste da, med strip tags der, for da får du ikke kjørt noe HTML. Men du kan tenke seg at du brekker teksten her nede. Hva annet kunne vi gjort her? Jo, vi kunne brukt glob-funksjonen i stedet for. Skal vi se, fikk vi det til? Der. As file. I stedet for å åpne en mappe og så sjekke hele tiden at filnavnet, unnskyld, det var jpeg med en uten e, så kan vi bruke globbing, som er akkurat det samme som operativsystemet bruker, for å liste opp alle filer som ligger i mappa av bilder som starter med hva som helst og slutter på punktum jpeg. Akkurat sånn som du ville gjort på kommandolinja. Fordelen med det der er at du slipper å åpne mappa med OpenDir, du slipper å bruke Reader, og du slipper den her sjekken på linje 13. Fordi at de filnavnene du får tak i, det er jo bare de som slutter på jpeg. I tillegg så er du sikker på at de faktisk slutter på jpeg. Så vi kan gjøre sånn. Sånn. Sånn er koden hvis du bruker globbing i stedet for. Ja. Hakket bedre, synes jeg. Du slipper alt denne åpning og lukking av mapper, og du er sikker på at du bare ser på jpeg-filer. Så jeg liker det. Så ikke glem den der globbinga. Den er alltid kjekk å ha. Nei, vi må jo ta vare på det her ved eksempelet sånn som det var. Hva annet kan vi gjøre litt bedre? Vi kan se på mottaket litt.
Her for eksempel på linje 29. Her behandler vi bare JPEG. Men hva hvis jeg har en GIF da? Hvis jeg har lastet opp en GIF? Eller jeg faktisk har en JPEG-fil som heter JPEG. Eller en PNG. Jo, da skal dere huske at de her er string replace. Det er veldig fint at de bruker e-replace, som betyr at det er case insensitive. Så det virker med store bokstaver. Men det andre du kan gjøre er å si at alle de her, PNG og GIF, og skal vi ta med den med E også. Alle de filendelsene der, som et array, slutter der, skal byttes ut med tekst. Ja, du hadde vel sikkert oppdaget feilen etter hvert jeg og når jeg hadde kjørt det. Det er ikke så viktig. Poenget er bare at dette er en vanlig konstruksjon når du har string replace. At det først, i stedet for at du bytter ut en tekststreng mot tekststreng, så har du et array som gir deg alle de du vil matche mot, og så bytter du ut med én ting. Ekstremt effektivt. Jeg kan ta et linjeskift bare for å gjøre det synlig at vi... Og det her anbefaler jeg dere å bruke masse. Så siden det står en i på replacen der, så matcher det altså alle de fire endelsene der med store eller små bokstaver. Men det er klart vi kan gjøre det enda bedre. Vi kan bruke regulære uttrykk. Så kan du si preg replace. Og da blir syntaksen her litt annerledes. Vi kan gjøre det bedre etter hvert. Nei, ikke ønsker det sånn. Og sånn, og så skulle vi helst hatt med punktummene der. Og så skal det der byttes ut med et eller annet. Det må vi jo sjekke etterpå da. Nei, det skal byttes ut med tekst. Sånn som før, forresten. Hva sier vi nå? Jo, vi sier at det regulære uttrykket som enten matcher JPEG, eller den der, eller den der, eller den der, det skal byttes ut med tekst. Fordelen med det her er at det er regulære uttrykk, så da kan vi gjøre sånn. Så enten JPEG som har den en eller ikke har den en, som er PNG eller GIF. Og så kan du gå mer bananas hvis du skal matche flere ting. Poenget er bare at du får den fulle kraften til regulære uttrykk. I forhold til det eksempelet som jeg viste først med array til string replace, så synes jeg ikke du vinner noe her. Koden blir bare mer komplisert. Du skal bare matche fire tilfeller. Det er ingen vits å ta preg replace. Men det her er i hvert fall... ekstremt vanlig når du skal drive og matche ting. En annen ting som er fint med det her er at du kan matche på enden. Så du sier at de der tingene der, en av de tre der skal komme, men det er kun når det er på enden at du skal bytte det ut. Hvis du faktisk har et filnavn hvor den der dingsen kommer inni av en eller annen grunn, så bytter du det ikke ut. Så regulære uttrykk er noe som dere må kunne, men det kurset her handler ikke om det. Så hvis du i tillegg tar med den dollartegnet for å matche slutten av linja, da er det vits å bruke preg replace. Men hvis ikke du har med det, så er det der altså like godt som å ha... Og der er vi tilbake. Og en til da. Og en til, og en til, og der. Ta med i nå, kanskje. Sånn. Så det er den ene tingen jeg ville ha fikset på i det skriptet her, altså at jeg ville tatt array på string replacen der, sånn at jeg har støttet alle opplåsningstyper.
Og da ville jeg gjort det samme her oppe også. At jeg i stedet for string-string, med bare på én type, så ville jeg gjort noe annet. Og da er spørsmålet, hva skal du bruke der da? Og det du kan gjøre, det er å bruke triks med in-array eller et eller annet. Det kan dere finne selv, hva dere har lyst til å gjøre der. Men det er i hvert fall måter å sjekke på flere ting der også. Selvfølgelig så er det jo en mulighet bare å bruke pregmatch. Da får du samme fleksibilitet som du hadde her nede. Men i hvert fall hovedpoenget mitt som jeg har reagert på med det skriptet her, det var det ene at det var selvfølgelig usikkert, og det andre er at det støtta bare JPEG, som er litt begrenset. Da skal vi hoppe elegant over til de andre eksemplene. Telleren, den var veldig grei. Det som jeg har lyst til å si her er at denne er et eksempel på hvor du gir lite feilmelding. På linje 4 her så tar du og åpner fila, tilordner den til fileref, og samtidig så sjekker du resultatet. Synes dere at linje 4 der var lett å skjønne? Nei, den er litt vanskelig å skjønne, ikke sant? Hvis jeg gjør sånn som det her i stedet for... Er det lettere å skjønne hva? Først så prøver jeg å åpne referanse. Hvis den referansen er false, altså hvis du ikke klarte det, så skriver jeg ut feilmelding. Og så ser vi at lærebokforfatteren slurver. Dere vet jo at det går rett til Adundas, til og med for Apple, når man ikke har med krølleparenteser. Det koster deg en linje for å få kode som jeg synes er mye mer lesbar. Problemet er bare at den varianten der, med å gjøre tilordninga og samtidig sjekke returverdien, den er ekstremt vanlig. Så dere må bare være vant til å se det, men hvis dere skal skjønne hva som skjer, så kan dere plukke det fra hverandre og gjøre sånn som jeg nettopp gjorde. Det som jeg i tillegg reagerer på her, da, det er at du gir bare en helt... ubrukelig feilmelding, som sier bare at en feil oppstod, får ikke åpnet fila. Ja, hvorfor det? Er det fordi at fila allerede finnes, men noen andre har, sånn at du ikke har tilgang til den? Er det at du ikke kan skrive der? Eller. Så her skriker du egentlig etter å sjekke file exists og file writable, for å gi en god feilmelding tilbake. Men uansett, det tellerskriptet her, det bare leser inn en linje. På den linjen så står det bare et tall, og så lukker den, og så inkrementerer den, og så skriver den ut at du er besøkende nummer bla bla bla, og så skriver du tallet tilbake. Og så den siste linjen, som sagt, f-closen der, den trenger vi ikke, men det er fint å ha der. Det som det skriptet her mangler, det er locking, sånn som hvis noen prøver å åpne tellerskriptet samtidig, så skriver de ikke over hverandre. Ellers så fungerer det her helt fint. Egentlig så er det her bare et eksempel på å bruke fopen og fclose og fgets eller read. Det er det eneste som har noe å si. Vi skal ta et kjapp sjekk på gjesteboka. Hva er snarveien for å få det klips til å... få den der til å gå i full skjerm uten å drive og dobbeltklikke. Den som finner ut det, er det F11? Nei, for det var ikke for det, han får kjøre det selvfølgelig. Da dobbeltklikker vi. Jeg har ikke orket å google det, men sånn er det nå. Her har vi et helt vanlig skjema som lar deg skrive inn og skriver en hilsen og en hjemmeside hvis du har. Og lar deg til og med legge inn et bilde her nede. Det gjør det jo ikke, vet du. Det er en submit-knapp. Greit. Og det her sender den inputen her av gårde. Og det her er i hovedsak bare tekst.
Men du har ikke kontroll på hva folk skriver inn. Og da er filosofien igjen, skal du filtrere når du tar det inn, eller når du viser det? Så den her gikk til gjestebok ny, ikke cross-site scripting. Og du ser at det som han har gjort, det er at på linja, han bygger jo opp linja som består av først navn, og så skilletegnet hans, som han har definert som stjerne-stjerne, bindestrek, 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 stjerne-stjerne, som rett og slett er en tekststreng som han tror at ingen vil skrive i kommentarboka. For hvis han bruker det, så kan han ha all informasjon på en linje. Så det kommer navnet først, og så kommer hilsen, og så kommer adressen. Og hvis da det er noe HTML i det her, så tar han og koder det om til HTML entities. Og det her er da sagt til dere at det der, det gjør vi ikke. Enten så bruker vi special chars, eller så bruker vi strip tags. Fordi at vi bruker UTF-8, så vi vil ikke at AU og så videre skal bli skrevet om til HTML entities. Men uansett, det her er et eksempel på å filtrere før du lager et fil. Skal vi se om vi har... Ja, her har vi et eksempel på linje 19. Hvor han har, det er en tulling som har skrevet inn JavaScript. Og ja, dere ser at det har blitt kodet om til HTML entities. Og det fungerer helt, helt supert. Men gitt at du senere hadde lyst til å bruke den HTML til et eller annet, så kunne du kanskje bare lagre det som HTML. Eller hvis du virkelig ikke har tenkt til at brukeren skal få lov til å skrive HTML, så er det bedre å bare strippe det ut før du lagrer det, synes jeg da. Så hvis vi skal gjøre som jeg sier, så sier vi strip tags der. Alternativet er selvfølgelig å gå inn her og si det her. At det han sier, det stoler vi ikke på. Vi stoler faktisk ikke på navnet hans heller. Vi stoler ikke på noe han har sagt eller skrevet. Og i de tilfellene her, da, for eksempel på linje 13, hvor det er en single quote og sånne ting, så burde du egentlig brukt HTML special chars for å ta hensyn til quotene i tillegg. Om det nå er fnutter eller hermetegn. Det her er for så vidt også et eksempel på hvordan dere kan gjøre ting i oppgave 3. Når dere skal lagre svaret på spørsmålene, så er det vel naturlig at dere har et eller annet skilletegn mellom tingene. Egentlig så trenger dere ikke det, for dere har et svar på hver linje, så det går jo veldig, veldig fint det. Men kanskje dere trenger det når dere skal lagre type og... Hvis dere velger å ha lese det inn fra en fil, sånn som jeg kanskje sa at dere måtte gjøre, så skulle dere ha typeinformasjon og selve spørsmålet. Der kan det i hvert fall være naturlig å ha et eller annet. Og da er det viktig å velge noe som dere er helt sikre på at ikke blir brukt i spørsmålet. Og det der er vel et eksempel på noe som ikke blir brukt. Og da har jeg pratet mer enn lenge nok. Så da slår vi av det opptaket.